Stemningen var harmoniske og stilfulle da Kopervik videregående skole feiret sitt 50-årsjubileum i helga. Her var både innbudte gjester, dagens lærere og tidligere lærere til stede for å markere begivenheten. I sistnevnte kategori finner vi Sverre Lervik. Den pensjonerte læreren har virkelig gjort en innsats for å hedre jubilanten. Sverre, her har vi praktverket Kopervik videregående skole, 50 år. Det er du som har skrevet den. Du er tidligere lærer her. Ja, du er jo gamle læreren min nå. Ja, stemmer det. Jeg husker deg. Du startet i 1974. Skolen startet i 1972. Du var med omtrent fra børjan, du? Ja, nesten. Det vil si jeg var med helt fra børjan når det gjelder bygget. For det stod ferdig i 74. Men skolen begynte ned på den gamle skolen i 72. I og med at du har skrevet denne boka, hvordan har du fått dette kjærlighetsforholdet til Kopervik videregående? Nei, det er ikke vanskelig å si, for det jeg har fra dag 1 har jeg trivs her oppe. Og jeg angrer ikke en dag på valg av yrke. Jeg stod til jeg var 70 og hadde egentlig lyst til å fortsette, men det fikk jeg ikke lov til. Samtidig så viser det veldig tydelig. Her har vi Trond Borgen, kjent kunstkritiker, som var lærer her på skolen fra 1976. Og 77 til 86. Hva har det gjort med deg at du tilbrakte såpass mange år her? Det formet meg som lærer, fordi jeg kom grønn og fersk fra studiene, og med gode kolleger og kjekke elever, så ble det rett og slett veldig bra. Det er denne skolen som har gjort meg til den læreren, den formidleren som jeg senere har vært. Men du ser så opptatt av kunst og arkitektur. Hvis du skal trille terning for dette bygget her. Ja. Bygget har holdt seg veldig godt. Det er veldig tidstypisk. En myk form for brutalisme. Selv om det har gjort visse endringer, og det er ikke alt av disse endringene som er bra. Hva er det ikke bra da? Det er jo den forferdelige boksen, firkanten, på den ene enden av skolen, som er et teknisk rom, så vidt jeg skjønner. Hvor arkitekten har altså meldt sitt totale fravær når det gjelder å tegne ut dette her. Det er greit at nybygg og tilbygg til en skole skal se annerledes ut arkitektonisk enn sånn som det var, sånn som skolen er opprinnelig. Men jeg synes det får være visse grenser hvor dårlig det kunne være, altså. Karen og Gro, dere jobber her på skolen nå, men er tidligere elever også. Ja, det er ikke så mange år siden du gikk ut, eller det? Nei, det var bare et par år det, vet du. Men jeg var russ 88. Men du, hva er det som er spesielt med denne skolen? Stiden nå gjør så voldsomt mye ut av 50-årsjubileet og så videre. Nei, det er jo en fantastisk skole. Holdt seg, det var det i 88, og det er det fortsatt. Der er utrolig kjekke elever. Og lærerne er fantastisk. Og det hører vi jo fra de elevene som kommer til oss fra Haugesund. De kommer her og de sier, det er så kjekt på Kopervik. Det er så kjekke lærere. De sier hei, de smiler, de snakker med oss. Det er bra. Ja, så bra. Når du tenker tilbake på elevtid og de her, hva er det beste minnene? Det må ha vært turene. Jeg gikk på idrettsfag, og vi reiste på så mange kjekke turer i Etnefjellene. Og der fikk vi et kjempegodt samhold og kjempegodt klassemiljø. Og kantina kommer og sitter nå. Dette er liksom hjertet i bygget. Her er det mange som har blitt kjæreste, og her er det mange som har kranglet, og så videre. Ja, det kan stemme. I løpet av disse 50 årene, hva er det som har forandret seg mest? Meg. Men det er jo natt og dag egentlig, undervisningen, måten den skjer på. Som du så på det bildet på boka her, så er jo liksom læreren kommet ned fra kateteret. Her er det en dialog mellom lærer og elev. Her er en datamaskin, men den står bare til han nesten sier, uten å brukes her. Den stjeler ikke oppmerksomhet, den er der som en mulighet. Læreren, han stiller i genser, han har ikke lenger slips, så her har fotografen fanget et veldig godt bilde, synes jeg. Men da du begynte her, så er jeg helt sikker på at de kalte deg for Lervik, det var etternavnet jeg gikk i. Ja da, det er jo bare det, så det var jo fast det, og
det var ikke så lenge før jeg gikk ut på gymnasiet i 62, og vi måtte se de til læreren. Reinung, du har vært rektor her på Kopparvik videregående de siste 5 årene. Har det skjedd noe etter at T-forbindelsen kom forresten? Får dere tilfang fra elever fra et større område enn bare Karmøy? Ja, nå har det vært T-forbindelsen før min tid, rett før. Men vi har elever fra både Frakkeie og Tussadvåg som har kommet her til i de periodene som har vært etter T-forbindelsen kom. Det er vel bare sunt at det ikke bare er fra øynene? Kjempebra, kjempebra. Det, for de på Tussevåg så er det kortere vei til Kopparvik enn til Haugesund. Jarle, du sa mange vene ord om Kopparvik videregående fra scenen her, men du har ikke gått her selv? Nei, det har jeg ikke. Når jeg var ung og lovende så valgte jeg å gå på yrkesfag og bli elektriker. Men hadde jeg fått muligheten nå med det arbeidsmarkedet og de mulighetene som ligger her, så tror jeg nok at jeg hadde valgt det studiespesialiserende og Kopparvik videregående. Hvorfor ble ikke du lærer? Du hadde jo pass til det. Jeg har jobbet i skolevart, Knut. Det har jeg gjort, men uten lærerutdannelse. Så det hadde vært spennende. Jeg er jo kjempeglad i folk, og så er det jo en fin anledning til å snakke om møte og lenge, så det hadde vært en fin jobb for meg. Det er 9 år siden du sluttet nå. Hva er det vanligste som skjer? At du ikke gjenkjenner gamle elever, eller at de ikke gjenkjenner deg? Nei, det kan sikkert gå begge veier det. De begynner jo å bli gamle noen av de årene. De første eleverne som jeg hadde, de er veldig ferdig med å bli pensjonister. Løy tenker jeg på. Ja, det er det.